I haven vandrer en prestemann. Han tenker alvorlig på Gud. Da lister seg lett over gangen sand en søt liten sommerens brud. Og presten slår øynene opp og ser at piken er såre skjønn. Barn, sier presten. Se, presten ber, og du forstyrrer hans bønn. Jeg var på vei til min elskede, sa piken med senkte blikket. Jeg tenkte på ham, og jeg så deg ikke. Og da er det underlig rart av deg som tenkte på Gud, at du så meg.